Bortsett fra omfattende hjelp i krisesituasjoner, der mange trenger øyeblikkelig hjelp for å overleve, er jeg skeptisk til innsamlingsaksjoner som virkemiddel for å hjelpe folk i den fattige delen av verden. Det er Sør-Afrika, og egentlig bare Sør-Afrika, som kan få bukt med slumproblemene og fattigdommen i landet, en prosess som en nødvendighet tar tid, dels fordi større forandringer ikke kan gjennomføres på kort sikt, og dels fordi det tar lang tid å endre makthavernes syn på hva som er relevant nasjonsbygging. En prosess som for øvrig må skje innenfra, og som utenforstående kan gjøre lite med. Mindre enkeltstående hjelpeprosjekter kan nok hjelpe et mindre antall individer, men bidrar ikke til effektiv påvirkning på de interne prosessene. Resultatet kan snarere være motsatt. Makthaverne hilser denne typen hjelp velkommen, som en slags erstatning for mangel på egen innsats. Jeg har heller ikke tro på moraliserende utsagn fra oss i den rike verden. Hvis slike utsagn i det hele tatt har noen virkning, er den antagelig motsatt av den det som har hensikt. Hva vi bør gjøre er, for det første, å bidra til mer rettferdige handelsrelasjoner, og for det andre, å ikke påtvinge utviklingslandene en makroøkonomisk utviklingsmodell, som i svært mange tilfeller er irrelevant for mange av disse landene.